Det var metodeproblemer, ikke sant? Og det var i forbindelse med at vi hadde spesielt gjensidig utelukkende prosjekter, og det var problemstillinger rundt en, enten så konflikt mellom disse to metodene, og da visste jeg til dere hvordan du skulle løse det. Den første problemstillingen var at vi så på differenseprosjekter, og da fikk vi internrente og gi samme svar som lover igjen. Når det gikk tidshorisontproblemer, så ser vi at hvis vi klarer å gjenta prosjektet, så, og vi får lik levetid, så skal vi se også at nåverdien blir lik internrenten og beslutningen som ligger rundt det. Og så legger dere merke til at internrenten endrer seg ikke selv om vi repeterer et prosjekt. Og det er en egenskap som dere må merke dere, for det har ganske store konsekvenser. For hvordan dere tenker gjennom internrenta for prosjekter også i evig tid. For når dere tar en utskiftning, for eksempel, vi skal se litt senere i dag, så husk på igjen at når dere endrer, bare skifter ut nye maskiner med samme prosjekter, så husk på at dere reinvesterer til hva for noe? Ja, internrenten. Og ikke K. Ikke kapitalkostnad. Det har en ganske stor betydning. Så jeg har kommet så langt at vi så på internrenten og på noen problemstillinger, men det som vi var, i hovedsak var veldig interessert i, var å se på den akkumulerte kontantstrømmen. For hvis du ikke tar og akkumulerer, går fra tidspunkt null og bare følger den utover og legger de sammen. Hvis den akkumulerte kontantstrømmen har en viser seg til å skifte fortegn flere ganger, så vil dere få flere internrenter. Så hvis vi så på prosjekt A og B her, A var ikke noe problemstilling, for den ga han oss to internrenter. Ja. Og den gikk først fra minus til pluss og tilbake igjen til minus. To skifter. To internrenter. Du ser den nederst på siden på skjermen her oppe nå. Den andre prosjektet er vi litt mer i tvil om, fordi han går til null igjen. Sånn. Så den må dere sjekke. Men det er en meget sannsynligheten, eller sannsynligheten for at det er to internrenter, er absolutt i stedet. Hva ser du da? Ok. Så kommer vi da til en ubehagelig situasjon, at vi også har noe som heter differensinvestering. Og det har vi satt oss på litt tidligere i går. Vi har to prosjekter A og B, og så får vi et prosjekt A minus B. Ser dere også den? Hvis du akkumulerer den, så får du to. Så det betyr rett og slett at, igjen, så i stedet for at vi fikk en nåverdi som gikk nesten sånn, med to internrenter, så stryker jeg den. Og så har vi et prosjekt som går sånn. Ja, så kan dere få et prosjekt som går sånn. Kryss en gang, kryss to ganger. Det er nettopp det du finner da, når du har flere internrenter for differensinvestering. For da krysser han den andre prosjektet to ganger. Og her har dere det eksempelet på det. Og jeg visste dere også til og med hvordan vi kunne få det til med Excel ved hjelp av R-funksjonen. Jeg vil absolutt anbefale dere at dere lærer dere også R-funksjonen med en kalkulator. Det som var poenget med den, og det gjelder også kalkulatorene, det er en guess, en gjetning. Så det vi pleier ofte å gjøre er å gi en område hvor internrenten skal hentes fra, der kontantstrømmen står, og så den gjetningen, den plasserer vi her. 0 for eksempel, prosent, eller i det andre tilfellet, for å finne den øverste, 400%. En av gangen. En av gangen.
Da vil han da begynne nede, og så sjekke oppover, så finner han første på 26,7, og på den andre på 400, så vil han gå nedover, og så vil han finne den på 373. Det er enkelt for meg å foreslå 0 og 400, for jeg visste løsningen. Men derfor så er det veldig viktig at dere starter nede en gang, og starter opp en gang. Sjekk at det er flere løsninger. Men alltid sjekk om den akkumulerte kontantstrømmen sjekker fortegn flere ganger. Da vet dere at det er internrente 2 minst. Ok, her har dere da også plottet etter at jeg har sett opp en tabell. Da legger jeg merke til at kapitalkostnaden står ute til venstre. Den må jeg da sette opp, og så er de som kan Excel, de kan lage en sånn datatabell. Men det er nok med at dere har sett opp nåverdien på hvert enkelt celle nedover, og kopierer det. Lær dere å bruke absolutt adresse, relativ adresse. Gjør dere dette med kalkulator, så vil det ta litt tid å lage den tabellen. Så du kommer tenke gjennom at hoppa da fra kapitalkostnader til neste. Ikke la det bli for lite. Slik at du kan få med deg et fornuftig intervall og ikke regne for mange ganger. Jeg har vist deg gjennom da nåverdien på A minus B, og da er rød tall, da er negativ, så får du en kort periode pluss, en ganske lang periode med pluss, så går den negativ igjen. Fortsatt lave tall, men det er ikke det viktige. Og så ser dere at den blå kurven som kommer der, det er differenseprosjektet. Det er A minus B. Da ser du at den kommer fra negativ, går opp på 26, akkurat i krysset, så er han positiv helt fram til 373%. Da går han negativ igjen. Så det er nåverdien. Dette er da kontantstrømmer og måten du setter opp og krysser og krass, og det er metodeproblemer. Ikke sant? Så det, disse metodeproblemene det vil du ikke alltid ha. Det klarer ikke dere å komme unna. Så hvis dere kommer opp i disse metodeproblemene, så må dere vite hvor du skal behandle det. Og det vet dere nå. Derfor så har jeg også lagt ned ganske store ressurser på å finne alternativer som ikke gir disse konfliktene. Blant annet den der. Hva er det den gjør? Ja, det er en flott navn. Extended Yield. Men det er ganske enkelt. Det han gjør, han tar og flytter alle negative tall og flytter det til starten. Det er kun det han gjør. Får han tilbake igjen med kapitalkostnaden K, tilbake igjen til null, alle negative tall, deretter så tar dere internrenten på det ordet modifiserte kontantstrøm. I dette tilfellet så hadde vi en kontantstrøm på minus 150,80 og minus 10. Vi tar det minus 10 i år 3 og fører tilbake igjen, og det er 7,5. Minus 7,5, altså det er minus 10 er blitt 7,5. Der legger vi til, og vi får 107,5 som investering. Dette setter vi opp mot de positive kontantstrømmene på 50 og 80, og disse da, tre her vil da danne internrenten. Her får vi da hjelp av lineær interpolasjon som er satt opp her, med renta på henholdsvis 18% og 13%, så får jeg både en positiv, to positive, nåverdier. Det er ikke noe problem, men bas på da at forslaget ditt på lineær interpolasjon er litt mindre enn det den virkelig skal bli. Pass på igjen brekkingen her. Så får vi da en internrente på 13,15, mens den virkelige, den riktige, er 13,69. Men det er helt greit. Det er helt akseptabelt. Ingen problemstilling. Spørsmål? Så det var en ny metode. Og så har jeg vist den her på hvordan den blir sjående ut. Nedrente 4, øvre rente 20. Nå var de øvre renta. Så kan dere bare sette den ihop. Og den
ser ut som en P, og det er bare fordi at han ikke har satt italic på han, så det er helt sikkert ro som står der, ikke sant? Det er R-symbol, format-symbol, sånn, ro. Vi har i tillegg en metode som heter modifisert internrente. Det er den siste jeg skal nevne for dere. Det er viktig at dette her er jo ikke så, kanskje ikke så absolutt 100% viktig. Men legg merke til hva jeg gjør her. Jeg flytter alt til slutten. Og så tar jeg internrenten etterpå. Så det er ikke noe spesielt. Det er bare flytting av verdier, slik at det skal underlette hele prosessen min, slik at jeg ikke får flere internrenter. Jeg får problemer med det. Så det har jeg unngått nå med disse to metodene. Men jeg skal love dere en ting. Jeg skal lage et eksempel for dere der dere får problemer med den der også. Så det er ikke bare å gå til nye metoder. Da er det sagt. Jeg skal ikke lage slike problemstillinger for dere. Men jeg kan gjøre det. Så, men merker dere igjen da hva vi gjør med den der modifiserte internrenteberegningen? Det er jo rett og slett bare en gjentagelse av Novari-metoden ved å flytte verdier frem og tilbake, flytte til slutt og så tilbake igjen. Og så tar vi inn internet. Jeg har brukt også lineær interpolasjon her. Dere kan sjekke da, sjekk at jeg har rett her. Også bruk de samme rentesatsene jeg har brukt, og så sjekk at resultatet deres blir rett. Jeg kan også foreslå for dere at dere endrer noenlunde noe av rentene som jeg foreslår, og så kjøper resultatet da. Få forståelse for den rette linja i den langs den overdien. Sånn. Slik at dere ser hva som blir mindre, og noen ganger blir den litt større. Og akkurat når den blir litt større, det er når du har en overdies, en som er med lav rente, er positiv, og med en større rente, når overdien blir negativ. Da vil dere få en løsning der internrenten er litt høyere enn skal være. Ellers så er den litt mindre, faktisk. Så, en internrente, men ikke positiv overdi, det vil si at den er null da. Men i dette tilfellet her, så ser han bare toucha aksen. Så vi har en internrente. Men merker dere da at det eneste vi har, da er en overdi lik null. Det er fullt mulig. Men det er klart det er mest sannsynlig. Jeg har laget kontantstrømmer som viser det. Det er helt spesielt valgt et kontantstrømme som gjør dette mulig. Så bare sjekk at det stemmer. Det er en fin jobb for dere å sjekke om den der kontantstrømmen min stemmer, slik at jeg får akkurat det resultatet som den røde aksen der, eller røde kurven der ser ut som, og den grønne. Den ene legger dere mer til når den bøyer oppover, så er det et lån, og den under er den grønne, nå får du minus, og det er en klassisk sånn prosjekt. Sjekk hvilken kurve som stemmer over den.